Nettopp. En annen ting som sikkert er viktig, det er å ha gode folk rundt seg. Og du har jo prata litt om hva, jeg vet ikke om jeg kan si din bedre halvdel, men Maria. Kan du gi litt innblikk i hvem hun er, og hvor viktig hun har vært, og alt dere har klart å bygge i lag? For dere har jo, du har sagt at det er mye jobb og mye positivitet rundt dere to, og dere har holdt sammen lenge, helt siden India, faktisk. Ja, jeg kan prøve. Jeg har leid en som begynner å grine, så får vi se om du får det på podkasten eller ikke, da. Men nei, altså vi er jo altså vi er på alle mulige måter partnere, ikke sant? Så vi er kjærester, og vi er forretningspartnere, og vi er bestevenner. Og den på en måte støtten og den roen da, som det der gir en, det er jo bare jeg føler meg så heldig som har det. Og det er ikke noe som jeg tenker på da, fordi det er definitivt ikke noe man kan ta for gitt. Jeg tror vi begge har på en måte både blitt bedre jobbet vårt og sånn på grunn av det, men først og fremst så tror jeg vi har liksom blitt tryggere på oss selv ved å ha en partner som man stoler 100% på, og som man tar virkelig alle beslutninger i fellesskap med, helt uavhengig av hva de dreier seg om. Så vi er bare rett og slett et rått team, for det er vi. Og hun har andre egenskaper enn meg, som er altså hennes sterke sider er annerledes enn mine. Så sånn sett utfyller vi hverandre godt òg. Så jeg har på en måte en slags Maria er en fantastisk dyktig leder, og jeg bruker henne som en mentor på lederskap. Og dessverre så for mine kollegaer så når jeg ikke henne til anklene engang, men jeg prøver. Og det har vært utrolig inspirerende for meg å på en måte se hvordan hun har brukt de egenskapene hun har til å bygge kultur og team, og inspirerer meg til å gjøre det samme. Og så har hun også de siste årene, spesielt med det arbeidet hun har gjort både i Redd, men også før det i PhD, så er hun jo blitt en helt rå forretningsdame. Så hun bygger selskaper raskere enn det noen andre gjør, liksom. Så der går det unna. Og nå begynner hun å få et så stort spenn i sin kompetanse at hun er liksom det bare. Og hun er så sulten på mer, så det stopper ikke. Og det er nok kanskje noe vi deler da, i denne lysten på at ok, hva nå har vi gjort dette? What's next? Og der kan vi pushe hverandre. Og så på andre måter så er hun, jeg er på en måte mer visjonær og kanskje mer strategisk òg, men jeg trenger jo at hun holder meg litt tilbake på ting, og så tror jeg kanskje hun trenger at jeg fyrer opp henne. Og den balansen, når den funker, så er det er magi. Og den magien har jo også kommet, har jeg skjønt, fram helt til Jamaica. En 10-årsambisjon om å kjøpe noe der har blitt realisert. Kan du bare gi et kort innblikk i den, og liksom, det sier litt om tidshorisonten her, 10-årsplanen, og hva det gikk ut på, hva det førte til? Ja, altså det er jo en fin historie, fordi den sier mye om oss, egentlig, da. Og vi har alltid vært glad i å reise. Vi kommer fra reisebransjen, ikke sant? Begge to. Vi traff hverandre der og har reist mye. Og vi har ikke noen barn, så det vi har gjort når vi ikke er på kontoret, det er at vi har prøvd å finne ulike steder hvor vi kan dra. Og det er stort sett jeg som gjør liksom researchen på å prøve å finne disse stedene. Og for 10 år siden så fant jeg et sted på Jamaica, et bitte lite hotell som så jævla kult ut. Det var noen folk som hadde et platestudio, og når det ikke var platestudio, så var det et lite butikkhotell. Så jeg booka billetter dit, vi fløy dit, landa, vi fløy vel til Kingston den gangen, satte oss i bilen, kjørte i nesten 4 timer, og det var bekmørkt, og vi kom fram 3 på natta, og det var ingenting, og Maria holdt på å drepe meg. Liksom, hva er det her for et sted, liksom? Men så våkna vi dagen etterpå, og så var det bare tidenes mest fantastiske utsikt. Og dette stedet er liksom en litt sånn øde outpost på den øya, som Jamaica er ganske stort og turistifisert i utgangspunktet, men her er det ikke noe særlig turister. Så vi ble sånn halvveis forelska i det hotellet, og så ble vi kjent med de innehaverne der. Og så inviterte han en av oss på middag før vi skulle reise hjem. Han sa de hadde akkurat kjøpt et gammelt hus som de vurderte å pusse opp og kanskje da leie ut. Og så lå dette hotellet liksom i en bratt åsside over en lagune nordøst på Jamaica. Og så kjørte vi opp til dette huset. Og så var det sånn, kom vi til en gammel, klassisk villa i sånn kolonistil.
Men som var helt nedkjørt og gammel og råtten. Det var ingen som hadde gjort noe der på mange, mange år. Men utsikten var bare helt magisk. Og vi sto der, og så sto vi og kikket på solnedgangen, og så holdt hverandre hendene, og så så vi bare på hverandre, og så bare, dette, det det her, liksom, en gang, så skal vi, det det her. Og så dro vi tilbake til det stedet flere ganger, altså det hotellet. Og så snakket vi litt om å kjøpe tomt og kanskje bygge noe, og så for 2 år siden så sa vi, ok, nå vi klare, nå vil vi vil bygge et hus i den samme åsen da. Og vi fikk tegninger og gjort alt klart og alt mulig, og vi var klare til å kjøre vi, og så plutselig ringer de gutta og sier at bare en liten snegg, nå huset på toppen til salgs. Altså det samme huset som vi sto for 10 år siden og sa at dette det vi, det dette vi skal jobbe for. Det var selvfølgelig ja, litt dyrere og et mye større prosjekt å ta på seg, men det ble jo det selvsagt da, så nå har vi det stedet. Nå får vi ikke brukt det riktig nok da, det er jo litt bittert, men vi kjøpte det i fjor. Og det er jo en investering da, det leies ut og sånt, men det er vår drøm, og det kjennes ganske godt. Og det har ingenting med penger å gjøre, for å si det sånn. Men det er jo noe man kan realisere fordi at man har klart å skaffe seg noen penger. Men det er veldig mange ting man kunne gjort med de pengene som vil kunne høyere avkastning i det der, tror jeg. Men totalt sett så kommer det til å være en mye mer fornuftig investering for oss, tror jeg, enn noe annet.